que sua futura ou terceira dúvida. Nå fikk jeg akkurat en melding på Insta av en som skrev at jeg måtte skjerpe meg, slutte å drikke. Ja, hallo! Det her en stund siden, og jeg lovte dere i sommer at det kom til å komme flere episoder. Jeg har hatt mitt verste år på så mange år nå. Slutten på 2019 var kjempevanskelig. Januar 2020 har vært helt forjævlig. Og jeg klar, halvveis, til å ta tak i mitt liv. Nå det faen meg nok. Jeg lei av å si nei til venner. Jeg lei av å gå rundt og være redd. Og jeg dritt lei av at jeg ligger kun i senga og ikke tør å gjøre ting. Jeg dritt lei av å ikke kunne gå på butikken alene. Jeg dritt lei av å bare ligge i senga. Ikke gjøre noe som helst. Jeg dritt lei av å ikke kunne planlegge. Jeg dritt lei av å måtte fordele energien min på antall oppgaver jeg skal gjøre på en dag. Jeg dritt møkkings fuck lei. Og nå jeg klar til å ta tak i det. Jeg sluttet å trene i august. Sa opp min personlige trener og tenkte at nå skal jeg prøve disse øvelsene selv. Jeg skal prøve å trene selv. Og det gikk. Bra, dagen etterpå, da jeg fikk med meg Tonje. Klar for trening? Jeg prøver å finne meg, så klarer vi det. Du tror det trives hvis jeg kjører? Gud, det er meg. Det var jo nice. Men etter det så har jeg ikke klart å komme meg ut. Jeg har ikke klart å ha på meg treningssko. Men når jeg har ligget i senga hver eneste dag, så har jeg bare fått mer og mer og mer dårlig samvittighet for at jeg ikke har klart å ha på meg joggesko. Jeg har ikke klart å ha på meg en treningssight. Jeg har ikke klart å løpe ute. Jeg vet at dette er en serie som motiverer flere. Men akkurat nå så gjør jeg denne serien her for meg selv. Jeg trenger commitment. Jeg trenger at jeg har sagt det her til dere. Jeg har nå lagt ut på Instagram og sagt at nok er nok. Hvem er ready for Nelly blir sunn del 4? Nå har jeg sagt det. Nå må jeg gjøre det. Det er så mye som spiller inn på hvorfor ting har tatt så jævlig lang tid. Og det første jeg må starte med er å finne meg et sted å bo. Et nytt sted å bo. Jeg er kjempeglad i de jeg bor med. Jeg trenger aktive mennesker rundt meg som vil ta tak i livet sitt på samme måte som meg. Jeg kjempelett å manipulere når det kommer til det der. Det kjempeenkelt for meg å bli værende i det mønstret jeg har vært i nå. Jeg skal ikke skylde på ting rundt meg, men alle vet at man må ha riktig miljø rundt seg for at ting skal gå bra, bedre. I hvert fall når man sliter psykisk, da trenger man positivitet rundt seg. Og det ikke det at jeg ikke har det. Jeg trenger rutiner, og jeg trenger, ja,
I dag er det mandag 3. februar. Januar var en trial month. Hvem bryr seg om januar? Nå, det er nå. Jeg har hatt huet på riktig plass i en time nå, og jeg håper at det vil fortsette. Jeg vet, fordi jeg har vært et halvt år med PT, jeg vet at det er ikke bare. Men nå er jeg klar for å ikke gi opp. Jeg vet at det her er en serie som treffer så mange, og jeg fikk høre for noen dager siden av Tonje at det var noen som skrev på Jodel at de savnet de vloggene her, og det ble jeg så glad for. Jeg er dritt lei av å være den syke vennen. Jeg er ikke denial av hvem jeg er, jeg vet godt hvem jeg er, men jeg er, nå har jeg sagt det så mange ganger, men jeg er lei. Jeg er lei av at en sykdom skal ta over livet mitt. Jeg vil ikke være 40 år og tenke tilbake at jeg har trent et halvt år, og det var det jeg gjorde. Jeg trenger en fresh start. Jeg begynner litt nå ute i humpene, men det går fint. Det går fint. Nå skal jeg spise en banan, og så skal jeg løpe meg en tur. Jeg avslutta mitt medlemskap på Fresh i fjor, men jeg er klar til å melde meg inn igjen nå, og ja, jeg får trene litt alene i starten. Det var en jente som tok kontakt med meg, men jeg har ikke turt å spørre henne igjen. Så ja, prøv å ikke drikke mer enn en gang i uka, fordi jeg vet det er det som stopper utrolig mye, det er den alkoholen. Men det er noe jeg er nødt til å finne ut av selv. Jeg vet at det er et problem. Det har aldri vært så ille som det der nå. Jeg er alt for mye ute. Men nå skal jeg lage meg en banan. Jeg skal ikke lage meg en banan, jeg skal finne en banan. Jeg synes nesten det er litt pinlig å dra tilbake på mitt gamle treningssenter. Men jeg vet at det er masse fresh rundt omkring. Bananen her var veldig brun. Det er masse fresher rundt omkring, og nærmeste min fresh blir da Majorstua. Ok, let's google. Fresh, Oslo, Bogstadveien faktisk. La oss finne fram skoene her nå da, hvor de nå enn har blitt av. Har ikke sett dere på mange år. Hvor faen er de da? Her vet du, står de hjemmet inni her. Det er sol og digg vær i dag, så det kan hende at denne jakka her blir litt varm. AirPods i. Jeg vet også at jeg har mitt fresh-bånd her et eller annet sted. Yes! Rett før, når jeg drev og hadde på meg klær og sånt, så sier Alex når jeg bor med sånn, ja, er det nå det skjer? Jeg bare, nå skjer det! Og så må jeg ha en vannflaske. Ok, så jeg er tidenes dust, men jeg dobbeltsjekka mailen som jeg hadde fått fra Fresh, og der så sto det at jeg må jo skaffe meg et nytt abonnement, og det må jeg gjøre i resepsjonen, og resepsjonen er bare oppe fra 4 til 9, og klokka er 2, som vil si at det er 2 timer til jeg kan dra dit og melde meg inn. Så det jeg har tenkt nå er at er jeg 100% sikker på at det er et treningssenter jeg vil trene på? Vet ikke. Så i dag så tenker jeg at det jeg gjør er at jeg løper en runde. Jeg vet om jeg og Ole Johannes gikk tur der for en måned siden eller noe. Det er en ganske lang tur. Så det jeg kommer til å gjøre er at jeg jogger hele den turen. Og så når jeg kommer hjem så tar jeg litt sånn egentrening. Og jeg kommer etter hvert til å kjøpe meg en sånn yogamatte som jeg kan trene på her hjemme. Sånn at jeg slipper å ligge på gulv, for det er ikke så deilig. Ok, så det som skjer nå er at jeg prøver å finne meg en løype. Eller jeg har jo den her løypa med Ole, men nå gikk jeg en helt annen vei. Aner jeg ikke hvor jeg er, men det er jo fint da. Like day, om Oslo kan slå til, ass. Jeg skjønner ikke helt hvor jeg er. Fordi den løypa hadde sett for meg er egentlig ganske bra. Jeg gikk en annen vei til der jeg trodde jeg skulle starte. Og så havner jeg på toppen her. Skjønner jeg ingenting. Så vet ikke om jeg skal gå ned der, eller opp der. Prøver å gå ned. Det jeg gjør nå, er at jeg prøver å finne liksom steder. Ok, for eksempel den strekningen her da. Skal jeg prøve å jogge den. Og når jeg kommer fram, skal jeg se hvor sliten jeg er. Og så skal jeg måle det når det har gått en og en uke da. For å se hvor sprekere jeg faktisk blir. Så prøver å jogge. Jeg hater å jogge. Eller, det er fordi at jeg blir så jævlig fort sliten. For jeg eier ikke kondis. Og det var jo noe vi drev å jobbe med. Jeg og PT'en. Kondisen min skulle bli bedre. Ja, jeg gir opp så fort. Herregud. Det gikk jo relativt ok. Ned der går det en vei. Vi prøver ned her. Men så har jeg helt bestemt meg for når på døgnet jeg vil jogge. Om jeg skal ta den del av morgensrutinen. Den hvor jeg står opp 1:30 og ikke spiser for 5. Eller om jeg skal gjøre noe med det. For å komme sånn klokka 8 for eksempel. Åh, men den går bare ned til sentrum den veien der. Se hva som står der. Se, kjærleikstien. Fordi at den veien jeg egentlig skulle gå, jeg tror jeg hadde kommet opp der da. Nå husker jeg det. Jeg og Ole Johannes, vi kom derfra, og så gikk vi der sånn, og så kom vi opp ved de rosa husene der borte. Det var sånn det var. Ok, men det vi gjør da, vi kan ta den veien her, fordi den er hyggelig, fordi at den andre er mer sentral, og det er ikke så gøy å jogge i rush-rushen, liksom. Se, så hyggelig. Å ja. Av en eller annen grunn, så får jeg sykt vondt i leggene mine. Sånn helt ned her, sånn.
Og det har ikke jeg fått før. Og så har jeg så jævlig hold. Der borte så er husene jeg nettopp viste dere. Og nå når jeg går denne kjærlighetsstien, så kommer jeg tilbake igjen her jeg var i stad. Så jeg tenker at det her er en ganske fin runde å starte med. Og her så får man en fin lekeplass på vei tilbake. Nå er lunsj da. Er jeg en rar person hvis jeg sier alltid at jeg har lyst til å ha en pose hvor det stikker opp en purre? Folk ser så sunne ut, og det vil jeg også. Jeg blir så jævlig forbannet. Det er noe galt med den helvetes kameraen min. Når jeg sitter og filmer i 10 minutter, og så bare memory card error, og så blir det ikke lagret engang. Åh, og så bare skjøtter hele, fy faen, ok. Jeg har lastet ned en app. Jeg har sittet og snakket til deg i 10 minutter, og så skjøtta jævla faen. Åh, jeg ble så jævlig forbannet. Jeg skjønner ikke hva det er. Men ok, jeg fortalte at jeg har snakket med Fredrik, og han driver mye med hjemmetrening. Og så har jeg vist at det finnes 100 000-vis av workout-apper, men at det er sykt vanskelig å vite hva man skal, så den jeg har funnet er den her, og den har 3500 stemmer, og har nesten 5 stjerner, så den er tydeligvis bra. Og så står jeg midt i treningen her, og så plutselig så skjøtte kameraet, så det er bra! Men nå, dere får se her hva jeg var inne på i sted, fordi at jeg har hatt skjermopptak, så dere har hvertfall fått med dere det. Jeg skal vise dere etterpå hva jeg kjøpte på butikken, men først så skal jeg trene litt, for det er det som er greia, at jeg skal prøve å jogge hver dag, og at jeg trener egen trening når jeg kommer hjem. Ok, så jeg har trent i 10 minutter, og kameraet slås av igjen. Så det er jo bra. Did you enjoy the workout? Ja. Save full body sweat 45 minutter. Den her var jo så nydelig, den appen her. Leg day stretch, runner stretch, walk, walk, walk. Så står det liksom hvor mange kalorier man forbrenner og sånn. Skal vi prøve da? Med abs for eksempel. 3, 2, 1, go. Å, herregud. Det er nå jeg hopper i dusjen, og så lager vi litt mat, ok? Å, Gud. En ting som er dritviktig, men som jeg faktisk er flink til, det er å drikke vann. Og jeg drikker isvann, sånn mellom 5 til 6 ganger daglig, en sånn her flaske. Og det er helt nydelig. Og hvis du er en person som sliter med å drikke vann, noe som jeg gjorde før, så er å skaffe seg en sånn flaske, da er det så mye morsommere å drikke vann. Og spesielt hvis du kan ha isbiter oppi, for da blir det så mye bedre. Nå er jo planen å lage eggerøret, og jeg har aldri laget eggerøret i hele mitt liv. Men jeg vet jo sånn cirka hvordan man lager eggerøret, men jeg skal jo ha med, ok, nå skal jeg vise dere hva jeg har kjøpt. Ok, så jeg har kjøpt egg, of course. Fra frittgående høner er kjempeviktig. Ikke kjøp first price egg. Og så har jeg kjøpt brokkoli. Tenkte at jeg pleier man ikke å ha det i omelett. Godt er det i hvert fall. Smårett skinke. Løk. Purre, og så hadde jeg paprika fra før. Så det er det jeg skal ha i min omelett. Men jeg vet jo hvordan jeg lager en omelett, men jeg vet ikke hvordan jeg... Når skal de andre tingene addes? Er det oppi? Er det during? Er det skjønner? Jeg tror jeg hakker opp alt først, og så tar jeg alt oppi samtidig. Vi prøver oss frem. Det er sånn vi kommer oss fremover i livet. Velkommen til Nellis kokkesjøkke! Ba-ba-ra-ba-ra-pa! Ok, så the first thing you do is you take the onions and you chop-chop-chop! Ok, så jeg har nettopp oppdaget noe helt sykt. Eller, jeg vet at man skal rense grønnsakene sine. Men jeg har jo aldri kjøpt purre før, og når jeg skulle rense... Åh, det var som... Se her. Masse jord og... Så nå er den renset og klar, og kuttet, kuttet. Den er kuttet. Ok, nå har jeg ikke edda eggene enda da, men jeg skal ha 5 egg. Men altså, se så jævlig digg det her ser ut! Dette var så godt. Jeg ser ikke på opera, jeg ser på Bohemian Rhapsody. Mens jeg spiser. Laks! God morgen. Eller klokka er 12. Jeg har akkurat laget meg en mango- og blåbær-smoothie. Jeg har fått på meg treningstights og
sports-BH. Men i dag så er det onsdag 5. februar, og jeg skulle jo egentlig trene i går. Men Fredrik, eller Nordavinden, spurte meg om jeg ville være med til Vestby og shoppe litt. Og så bli med hjem til han, så skulle han lage noe digg mat. Så jeg gjorde det, og så dro jeg ikke hjem før klokka var ganske sen. Så da jeg kom hjem i går, så var jeg helt utslitt. Og jeg fikk på mobilen min, så fikk jeg sånn, nå opp og stå, ut og tren fra den her appen som jeg lastet ned på mandag. Så jeg skal bare slenge i meg den her, og så tenker jeg at vi tar samme runde som gjorde sist gang. Jeg er så støl. Men jeg er glad for at jeg er støl, fordi da vet jeg at det jeg gjorde på mandag funket. Og det er jo bra, det er det vi vil. Husker dere den lange bakken her, som jeg skulle springe eller jogge bort, av en eller annen grunn. Så våkna jeg skikkelig sur og sint, at på de strekningene jeg ville jogge, så ville jeg spurte i stedet. Det gikk greit bortover hele strekka, men så med en gang jeg stoppet, så fikk jeg så jævlig vondt i siden. Og det er ikke vanlig hold, liksom. Det kjennes som noen skjært meg opp med en sverd. Åh. Men det føltes veldig bra å jogge da. Så nå skal vi ned her, og så havner vi der bort igjen med alle de søte husene. Jeg har fått en kjempefin kvise her. Ah, sexy. Så nå er det ned her. Eneste sentrumsveien jeg løper. Rett bak den grå der, eller der hvor han mannen går, der skal jeg opp. Så kommer jeg ved husene. Jeg har som mål at hele den sentrumsveien, at jeg skal kunne klare å spurte den hele veien, men nå klarer jeg bare sånn 60% av veien eller noe. Opp her også skal jeg klare å spurte. Hver gang jeg løper den runden her, så kommer jeg på nye ting som jeg har lyst til å gjøre, sånn. Jeg har en regel om at jeg ikke skal stoppe en eneste gang, selv om jeg har kjempehold. Så det eneste man vil er jo å bare sette seg ned og bare vente til det går over. Folk sier sånn, hvis man sliter med psykiske lidelser, så kom deg ut, løp en tur. Ikke sant? Og det høres ut som at det er noe folk sier bare for sånn, ja, bare gjør det. Typ, bare kom ut og gjør noe annet. Men det å faktisk løpe ute og kjenne kraften under beina dine, at dette er min kropp og dette her hjelper meg, og at du kjenner at du lever litt da, det gir deg en veldig spesiell følelse, som jeg virkelig unner alle. Ok, så jeg må finne litt mat. Jeg tror jeg bare tar omeletten fra mandag til lunsj nå. Dette her egentlig er bra. Så ginger shit, det lager jeg selv. Men disse her, er det for mye sukker i de? Eller er det faktisk bra alternativer? Jeg vil bare purere i de. Og sånn her og sånn. Ok, så det var dette jeg kjøpte. Melk skal jeg prøve å ikke drikke så mye av egentlig. Fordi at jeg har fått høre av legen min at jeg har hatt så mye problemer med luft i magen, og det er tydeligvis på grunn av melk. Og så har jeg kjøpt den her, egentlig fordi jeg synes den er dritgod, og jeg har sett Funkygine drikke den, så da er den godkjent. Smør, og den her som jeg kan blande, den her har jeg hørt er veldig bra, og den blander jeg da med yoghurten. Jeg vil bare si også at jeg tar omega 3, C-vitaminer og multivitamin hver eneste dag. Kjøpt grov leverpostei fordi jeg synes den er best, den er sunnest, og den smaker faktisk bacon, så ja takk. En matolje som er sunn, et par skyr med krilltomat, nå står det stille, bananer, mango. Nå skal jeg egentlig bare sette det kjapt inn i kjøleskapet, og så skal jeg trene på den appen igjen. Og så skal jeg gå gjennom egentlig hele kjøleskapet, for jeg har så mye dritt inn her. Så mye som kan sorteres ut av gammel Grandiosa og sånne ekle greier. Vodka og Red Bull er det som står i mitt kjøleskap da, ja. Men jeg har så mye greier som jeg må rense ut av kjøleskapet mitt, fordi at nå har jeg bestemt meg for at nå skal jeg bli sunnere. Jeg skal få en sunnere livsstil. Og da må jeg kutte ut smågreier som, nei, jeg bare tar en Grandiosa i dag. Jeg gidder ikke det. Så her er omeletten igjen. Jeg adda et par egg til. Jeg sitter og ser på Gossip Girl og koser meg. Jeg skulle egentlig skjære opp en mango, men den var ikke spiseklar. Så det suger. Jeg kan ikke vaske håret. Jeg kan ikke gjøre det hver eneste dag, liksom. Hvordan gjør dere som trener hver dag? Og som har masse hår. Skyller dere med vann, eller? Kameraet vil ikke fokusere engang, for jeg er så støgg. Nå så er klokka 11, og jeg var ute i går. Jeg er ekstremt hangover, men det er ikke det det skal... Jeg driver og tar opp det der. Men det er ikke det det står på. Jeg har bestemt meg for at jeg skal trene hver dag. Nå skal jeg faen meg trene hver dag. Jeg har skikkelig lyst på Fedora og bestille burger, men frokosten blir rett gøy. Jeg merker så godt på kroppen at jeg var ute i går. Jeg må skjerpe meg, ass. Ok, så tenkte jeg at siden jeg like så godt er her ute, og jeg har generelt masse
tilskudd til overs. Så tenkte jeg at jeg kunne begynne kanskje å... Siden jeg merker at den runden her blir litt sånn enkel, så tenkte jeg at jeg kunne gjøre noen øvelser fra den her workout-appen. Noe som da kanskje ikke burde være på bakken akkurat nå når det snø og sånn. Så mer sånn armer og sånt da. Men også den appen her så fantastisk. Og her så står det liksom full body sweat. 45 minutter, 213 kalorier. Og så det masse sånne forskjellige nedover her. Men se så mange der. Det så mange typer, og så det sånn upper body toner, 7 minutter rumpetrening. Og det mange forskjellige typer rumper, tone and shape, typed tie burner, summer body, summer abs, slow burn, det liksom. Jeg synes det jævlig kult da. Sculptured arms, den kan jeg ta. Vel, den tar 9 minutter og forbrenner 38 kalorier. Ok, men jeg prøver, og så ser vi hvordan det går. Jævlig pinlig hvis det kommer noen. En PT på byen i går. Så jeg sa, du må trene meg. Tar du mot spons? Ja, ja. Han står stille og ser på meg liksom. Hva skal jeg gjøre? Jeg blir så flau. Han bare står stille, hva faen? Det kommer jo to nye der borte da. Er det noe som også trener angsten min, så er det det her da. Så sånn. Jeg står liksom, det masse blokker rundt meg. Så det sånn, jeg er så redd for å havne på sånn her, oh my god, just don't, eller noe. Men så ser jeg, prøv den her, den er faktisk drittung. Nei faen, de kommer her. Da tør jeg ikke, ass. Nå fikk jeg akkurat en melding på Insta av en som skrev at jeg måtte skjerpe meg, slutte å drikke. Og jeg vet det. Jeg vet at jeg må kutte ned kraftig. Men jeg trener ikke primært bare for å komme i form. Jeg trener fordi at det er en terapi å bare komme ut og bare kjenne at jeg trener kroppen. Fordi jeg vet at det er en setback å drikke alkohol, det er jeg veldig klar over. Men jeg trenger å gjøre det her i mitt tempo. Uansett om det tar meg ett år å bygge magmuskler, eller ett år å bli sterkere på en måte. Fordi jeg gjør det ikke, som sagt, jeg er fornøyd med kroppen min. Det er ikke noe som, det haster ingenting. Jeg går ut fordi jeg kan oppleve å få solen i øynene ute og ikke gjennom et vindu. Og det her vet jo kanskje ikke folk som følger meg på Instagram, for det har jo ikke jeg sagt. Men det er bare det at folk er så utrolig dømmende og veldig aggressive. Men de snakker til meg som om jeg er dum, og det er litt provoserende. Jeg skjønner at det kan være ment godt, men enkelte er genuint irritert for at jeg sier at jeg går og trener, men samtidig drikker alkohol. Jeg er ikke en treningsnarkoman. Jeg trener fordi jeg synes det er deilig følelse i kroppen. Jeg er 26 år liksom, jeg skjønner jo det at alkohol, at jeg må kutte ned på alkohol. De står der og leker med hunden. Oi, hva faen. Tør ikke stå her og armtviste. Altså, de beina mine. Jeg vet ikke om det er fordi at jeg er stiv. Nei, men jeg kjenner jo forskjell på det å være stiv og det å ha fysisk vondt. Jeg ville bare si det. Jeg har tenkt på det, men jeg kom på det nå når jeg leste DM. For det er ikke bare en som har sagt det, det er flere. Men her er de blokkene jeg snakker om. Så det er liksom, everywhere. Windows everywhere. Jeg har jo spist en skyr til frokost. Kjenner jeg litt sulten. Det er jo kjempedeilig å nå den kulpen her. Og bare kunne glane utover hvor fint Oslo egentlig er. Da har jeg laget meg litt lunsj, og det er kremet pasta med kylling. Ser i hvert fall veldig, veldig godt ut. Og så skal jeg toppe med parmesan og basilikum. Hva skal man ha til frokost da? Jordbær, banan og blåbær, eller ananas, mango og papaya? Papaya. Ok da. Ok, ja. Ok, ok. Ok. Nå så har jeg dratt med meg Ole Johannes på XXL. Ja. Og går opp og ser. Fordi jeg trenger sånn yoga-matte ting. Og jeg har så utrolig vondt i leggene mine at jeg tenker at en gåtur i dag holder massevis. Se her, ja. Men babymatt, hva vil jeg si? Fitness. 400 spenn for en matte. Kom i form, det er sedd. It ain't cheap. Her er det to, hvis du skal ha grønn, så får du den for 249. Nei, det spiller ingen rolle. Men den her da. Her også er økovennlig. Men den blir så fort sånn her, det har den jo ikke noe fin. Bare matte er det så viktig. Dette er jo den alle har, føler jeg. Bare ta den her da. This one. Ja, til sammen. Men trenger jeg noe mer når jeg først er her? Jeg må egentlig innom løpelabbet og få litt bedre sko. Now, that the food is ready, you just do like this. With the water. And now it's boiling as fuck.
Blande. Slikkepinn? Nei. Slikkepott. Slikkepott. Så da putter vi parmesan i selve røra også, men vi kommer også til å toppe det med parmesan da. Det er veldig godt, og det smaker godt, og nå vil jeg at du skal teste. Det ser og lukter som en sånn restaurantmat. Mm. Og godt. Du er verdens beste superkar! I dag så forbrenner jeg 38 kalorier med den øvelsen her. Welcome to your first abs-focused daily 7. A strong core is the key to a healthier you. Are you ready? Oh yeah. Let's do this. Okay. Ok, så dere vet, der jeg filmet i over i går, eller hva det var, når jeg jogget bortover den der sentrumsveien. Jeg klarte å jogge hele den runden nå, altså fra start til jeg begynner til jeg skal slutte å løpe. Jeg har ikke klart det tidligere, for jeg blir så anpusten. Men nå så klarte jeg det. Grunnen til at jeg klarte det var fordi at jeg er født med noe som kalles for supermannssyndrom, som vil si at uansett hvor mye jeg liksom bare prøver å få det alltid til da. Jeg klarte det fordi jeg pusta, og jeg vet jo at pust har mye å si, men jeg visste ikke at det hadde så mye å si. Så hele veien, jeg spurta liksom ikke, men jeg jogga rolig. Og så samtidig som jeg jogga, så gjorde jeg sånn. Og når jeg stoppet, så var ikke anpusten ingenting. Jeg bare, hva faen, jeg jogga sikkert i 5 minutter. Det var sykt digg. Og så prøvde jeg jo det samme da, opp denne bakken etter ved de husene. Klarte jeg 20 meter, og så bare. Så det ble jeg avbrutt her nå kjapt. Jeg fikk mail om at prøvene mine fra celleforandringen var kommet. Jeg bare sånn, klarer jo ikke å fokusere på noe annet. Men det viste ikke noe tegn til, jeg må bare dele det med dere, for jeg må dele det med noen. Det viste ikke noe tegn til alvorlige celleforandringer, og jeg skal tilbake for å ta en ny vanlig celleprøve om 6 måneder. Så livet er bra. Jeg måtte ta en ny sånn biopsi, fordi at det er ikke vanlig, eller jeg har hatt celleforandringer i flere år nå, og derfor måtte vi ta en ny som biopsi, fordi at det pleier å forsvinne innen kortere tid da. Men det var ikke noe gærent. Da jeg kom hjem, så tenkte jeg sånn, jeg har ikke vært helt i form i dag, og jeg har egentlig ikke orket å løpe og sånn, og så bare, ja, sorry, jeg griner litt. Jeg har sett på bloggerne, og så jeg på episoden hvor foreldrene til Joakim forlovet seg på nytt, og jeg bare sånn, ikke sant? Ja. Og når jeg skulle komme hjem, så skulle jeg jo egentlig trene på min nye matte. Men så bare, orker ikke. Vet du hva? Fuck det der. Fuck at man ikke orker. Jeg gjør det likevel. Det som er så dritt, er at jeg lastet ned den der 7 days workout-greia. Har trent 3 eller 4 dager av den. Nå skulle jeg egentlig trene en uke på rad. Oh yeah! I dag er ikke en god dag. Jeg har klart å fullføre det uansett. Selv om dette her er det siste på lista av det jeg har lyst til å gjøre i dag. Det knytter foran øynene på meg. God tenn magen. I dag er det
12. februar, tror jeg, om jeg husker på det. Og jeg tenkte jeg skulle starte dagen med en smoothie. Klokka er 11 cirka. Jeg skulle egentlig kaste i meg en smoothie, ut på joggetur, og så trene her hjemme, sånn som jeg pleier. Jeg har et veldig viktig møte som jeg har vært klar til klokka 1. Og etter det møtet så skal jeg ta vipper. Men dere, jeg var på Rema for noen dager siden, og de hadde sykt mye sånne her smoothie-blandinger, sånn 2-5. Raska med meg hele butikken. Men det jeg pleier å gjøre, fordi at jeg er noob på smoothies og sånn, det er å kjøpe de ferdigpakkene her, hvor det er ferdig blandet. De er litt store for den lille jeg pleier å ta. Jeg har en størrelse større, men det blir veldig stort. Og så sliter jeg også med hva som er bra å blande smoothies med, sånn vann, eller så har jeg sett noen bruke sojamelk. Let me know in the comment section, what's your favorite? Det er liksom druer og... Hva er det for noe? Druer, eple, kirsebær, banan. Fordi jeg har prøvd med vann, og det er sånn, det helt, går helt greit, liksom. Men lekker, hva faen? No! Den smakte ingenting. Vi får trekke den ned. Målet mitt er jo ikke å bli sånn her etter hvert. Det som er mitt største problem er at jeg tror at ikke det her er noe jeg vil nok. Hvorfor trener jeg? Hvorfor vil jeg komme i form? Jeg har ikke funnet den indre motivasjonen. Så sånn som Funky Gine sier, det finnes ikke noe grunn til å ikke trene. Nei, men du må jo først finne ut hvorfor du vil trene. Alle vil jo være flink til å trene. Men hvorfor? For meg så er joggetur mer terapi. Også selvfølgelig å få bedre kondis. Jeg trener styrke fordi jeg vil bli sterkere. Jeg tror litt av det som ble sagt i det forrige klippet hadde mye å si. Jeg vet ikke hvorfor jeg vil trene. Jo, jeg vet halvveis. Jeg vil holde meg i form, og jeg vil ha rutiner, fordi at når man lever et liv sånn som det her, så har man ikke så mye rutiner. Man har ikke den 8-4 jobben man går til, eller 4-12, eller hva faen. Men man styrer sin egen hverdag, og når man styrer sin egen hverdag, så er det så jævlig viktig at man har rutiner, og man har litt disiplin. Jeg eier jo ingen disiplin i det hele tatt, og derfor så er det her så jævlig vanskelig for meg. Med tanke på ADHD-en, så gjør den at jeg blir jævlig motivert for en ting, og så kan det ta meg en uke, eller to, kanskje to dager til og med, og så er jeg drittlei. Men trening er alltid noe som kommer og går for min del. Det er alltid noe jeg vil gjøre. Nettopp på grunn av det her med selvdisciplin, og at jeg trenger å ha noe å gjøre hver dag som er fast. Ja, i dag så er det 2. mars. Og jeg har igjen kommet inn i den perioden av livet hvor jeg er demotivert til å gjøre alt. Vil ikke stå opp, vil ikke gjøre noe som helst. Og det er på de dagene som det her, det er viktigst for meg å komme meg ut og trene. Jeg begynte å redigere den videoen her for gøy for et par dager siden, og tenkte sånn at det er greit at jeg bare begynner å redigere, men så ser jeg at videoen begynner å bli jævlig lang. Så det jeg gjør er at jeg bruker den videoen her som en slags test på å få tilbakemeldinger fra dere, om dere som kan å trene og som kanskje har et likt liv som meg, eller har hatt det, som sliter med rutiner og selvdisciplin. Om dere har noen tips og triks, gjerne skriv i kommentarfeltet, så kan dere hjelpe flere i min situasjon også. For jeg fikk det til, og jeg var til og med ute flere ganger etter jeg hadde vært på byen, og jeg vet at jeg er sta, jeg vet at det er bare å gjøre det, typ. Det er bare hodet ditt, men kroppen orker alltid å gå en tur, eller sånn. Faen altså, det er ikke så enkelt å være alene om noe, og så sliter man såpass mye i huet. Så jeg er jævlig stolt av meg selv, egentlig. Jeg har fått til to ganske bra uker, trente ikke hver eneste dag,
mentalt klar. Og jeg trente selv om jeg ikke ville trene, og så videre, og så videre. Men jeg tror jeg trenger litt sånn der, sånn som for eksempel da jeg startet med den første episoden av det her, så var jeg veldig sånn på at jeg bare skulle drikke vann til hvert måltid. Det er klart, og det gjør jeg enda. Kanskje melk liksom sånn av og til, sånn frokost og sånn. Og til middag så er det alltid vann. Og jeg tror jeg trenger litt sånne ting, sånn der, ok. Jeg tror jeg bare trenger den der, de der smågreiene først, og så at jeg etter hvert kan på en måte bygge på det da. Men jeg tenker at vi tar den videoen her nå som en slags sånn test. Når dere setter meg prøve litt for meg selv, har du noen tips og triks, gjerne del det med meg, del det med mine følgere, og andre som kanskje trenger litt motivasjon og litt råd og tips og litt struktur og rutiner og alt som er. I dag så lagde jeg meg min første grønnkål og spinatsmoothie. Var funket fett, blandet med ananas, nei, med mango, banan. Den ble kjempegod, så yes. Men jeg vil bare si tusen hjertelig takk for engasjementet. Etter at jeg delte at jeg skulle begynne med det her, så har det vært så mye sånn, kommer den ut snart? Og jeg synes det er dritgøy, tusen hjertelig. Men jeg sier tusen hjertelig takk for at dere har sett den videoen her. Og så snakkes vi igjen om cirka en måned i den serien her. Jeg tenker at jeg trener en måned av gangen, men jeg ser jo nå at bare etter 10 dager med trening, ish, eller 10 dager hvor jeg har vlogget, så blir det jævlig mye. Så kanskje det tar 2 uker da. Mellom hver gang det kommer ut en ny sånn her. Vi får se. Jeg må prøve å finne ut litt, men jeg vil gjerne gjøre denne reisen med dere, og derfor så spør jeg dere om tips og trikk. Men igjen, tusen hjertelig takk for at dere så på videoen. Jeg håper at dere likte den, og at jeg håper også at dere finner motivasjon i det her. Jeg gjør det mest for min egen del, men jeg gjør det også for at jeg vil... Jeg vil vise, akkurat som med alt annet jeg snakker om, at man kan få til ting bare man vil det mye nok, da. Og så håper jeg dere likte denne her. Husk å gi den en tommel opp. Og del den med dine venner, så blir jeg kjempeglad. Love you!